Nå skal jeg snakke litt om kompresjon i mammografi. I mammografi så komprimerer man brystet. Det vil si at brystet klemmes mellom en kompresjonsplate og detektoren. Det vil si at du posisjonerer kvinnen sånn at du legger brystet på detektoren, og så fører du en kompresjonsplate ned mot brystet sånn at brystet blir komprimert. Så hvorfor komprimerer vi brystet i mammografi? Enkelt sagt så kan man si jo, det er fordi at man ønsker å redusere tykkelsen på brystet, da det skal føre til økt bildekvalitet og redusert stråledose. Hvis vi går litt mer detaljert på det, så kan man si at et tynnere bryst, det at brystet har en tynnere tykkelse, fører til lavere stråledose. Og det tynnere brystet er, det mindre spredt stråling vil det bli, som også da fører til økt bildekvalitet. Det at man komprimerer brystet, det gjør jo at man på en måte fikserer kvinner sånn at hun ikke har mulighet til å bevege seg, og derfor så reduserer man muligheten for bevegelsesuskarphet. Hvis du tenker på formen til brystet, så er jo den egentlig dråpeforma. Så når du komprimerer brystet, så vil du få en mer jevn tykkelse. Og det gjør at man reduserer geometrisk uskarphet, og at man får en mer homogen bildekvalitet, fordi at man har en mer jevn tykkelse på brystet. Det at man komprimerer gjør da at strukturer som ellers hadde ville ligge ovenfor hverandre i brystet, blir separert fra hverandre. Ved at du komprimerer, så blir de dratt vekk fra hverandre i brystet. I tillegg så er det bedre for røntgenrøret at man får komprimert brystet. Fordi et tynnere bryst vil ha en kortere eksponeringstid enn et stort og tykt bryst. Men kompresjonen kan også oppleves som ubehagelig eller smertefull for kvinnene som får brystene sine undersøkt. Det kan igjen påvirke deres forhold til mammografi, som igjen kan påvirke om de i hele tatt vil møte neste gang de får en mammografiundersøkelse. Frykt for å oppleve smerte eller ubehag ved mammografi kan også påvirke om de i hele tatt møter første gang de får innkallelse til mammografi. Vi har ulike parametre for brystkompresjon i mammografi. Da har vi kompresjonskraft, som er krafta man påfører brystet, altså antall kilo man påfører brystet ved kompresjon. Kompresjonskrafta kan også oppgis i newton, og forholdet mellom kilo og newton er at 1 kilo er 9,8 newton. Det vil si at om et bryst har blitt komprimert med 140 newton, så er det ca. 14 kilo. Kompresjonskrafta er synlig for radiografen under undersøkelsen, det vil si at du ser antall kilo du påfører brystet ved kompresjon. En annen parameter er komprimert brysttykkelse. Komprimert brysttykkelse er tykkelsen på det komprimerte brystet, og oppgis i millimeter. Hvis at du har et bryst som i utgangspunktet er 70 millimeter stort, eller høyt, altså 7 centimeter, og du komprimerer det ned til 50 millimeter, altså 5 centimeter, da er det 50 millimeter som er tykkelsen på det komprimerte brystet. Så har vi noe som heter for kompresjonstrykk. Og det er kompresjonskrafta, altså krafta som du påfører, delt på arealet av brystet som er i kontakt med kompresjonsplata. Det vil si at kompresjonstrykk tar da hensyn til størrelsen på brystet. For eksempel, hvis at du påfører to bryst, et stort og et lite bryst, og du bruker 12 kilo på begge brystene, hvem vil da ha det største trykket? Jo, det er da det lille brystet, fordi det lille brystet har en mye mindre kontaktflate med kompresjonsplata. Kompresjonstrykk oppgis i kilopascal, men kompresjonstrykk kan kun beregnes etter at undersøkelsen er utført, sånn at man i ettertid kan beregne hvor stor arealet på brystet er. Så derfor er kompresjonskraft og komprimert brysttykkelse de viktigste parametrene for radiografene. Så hvor mye kompresjon skal vi egentlig påføre?
Da har vi noen europeiske retningslinjer som sier at kompresjonen skal være fast, men utholdelig eller tolerabel. Videre så sier de at det finnes ikke noe kjent optimal verdi for kompresjonskraft. I de norske retningslinjene, i den norske kvalitetsmanualen, så står det står det samme at man ikke vet hva som den optimale verdien, men likevel så anbefaler de at man komprimerer mellom 11 og 18 kilo. Videre så står det at den viktigste indikasjonen på et godt komprimert bryst er at man kjenner på brystets yttre konturer at brystet godt spent. Og da tenker jeg at det veldig viktig at man tilpasser kompresjonen til den individuelle kvinna. Og det kan man også tenke seg da i forhold til det med kompresjonstrykk. Det at man bruker mer kraft på de store brystene og litt mindre kraft på de små brystene. En annen ting som jeg tenker viktig når man komprimerer brystet, det å ta vare på kvinna. Kvinnene kommer til undersøkelsen, må ta seg på overkroppen, og de får også brystet sitt komprimert. Så her kan være en litt sånn skremmende opplevelse for kvinnene. Så det viktig å ha en god holdning og en god kommunikasjon for å få en god relasjon til kvinna, sånn at hun kan få en fin opplevelse av undersøkelsen likevel.